Hei, og velkommen til Tungens verden. I dag skal vi kun jobbe for å få ned tunga. Jeg har beskrevet veldig mye om tunga i beskrivelsen på denne YouTuben. Der kan du gå inn og lese. Så vi begynner å finne oss en plass der vi kan være litt uforstyrret. Du kommer til å ha øynene igjen. Så ikke vær redd for å finne en plass der du kan eventuelt ligge, halvveis sitte. Men det viktigste av alt, skru av lyden på mobilen, slik at du ikke blir forstyrret. Finn deg en god plass der du kan være alene. Du skal jobbe med deg. Du skal gi deg selv tid til å frigjøre spenningen som du har i din kjeve, dine tenner, din nakke, hodepine, alt som er vondt. Og fatigue og ME, kroniske smerter, revmatisme. Det er mye så tunge involvert i. Men finn deg en god plass, så starter vi. Ta noen dype pust, så at du kjenner at du kommer til ro der du har valgt å være. La pusten bare flyte inn og ut, uten noe bestemt mål, eller om jeg gjør det riktig, eller om jeg gjør det galt. Bare la pusten komme, sånn som du, og be godt for deg. Kjenn at du synker ned i underlaget. Kjenn at du får kontakt med underlaget, med kroppen din. Legg merke med beina dine. La de slappe av etter en lang dag. La leggene dine slappe av. Knene skal slappe av. La lårene dine slappe av. La bekkenet slappe av og finne roen. La pusten flyte helt ned, gjennom magen, ned til bekkenet, opp igjen. Rett nå så fokuset til magen din. Kjenn at du tar pusten ned til magen og puster ut. Rolige og kontrollerte bevegelser med magen din. Fyll pusten, og tankene de kommer
Det er akkurat så lyder. De kommer og de går. Ikke tenk på at du ikke skal tenke på andre ting enn det vi nå fokuserer på. Bare la sinnet bli med i denne meditasjonen. Det gjør ting så mye lettere. Det er lov å falle ifra, og det er lov å tenke egne tanker. Rett nå fokuset til hjertet ditt. Og det du skal tenke nå, det er at jeg vil frigjøre tunga fra den spenningen den har gått på og båret på i alle disse årene. Rett nå fokuset til kjeven din. Og kjenn at du kan slappe av i kjeven. Rett nå fokuset til øynene dine. Og la øyelokket slappe av. Rett nå fokuset til ørene dine. Og la lyder komme og gå. Og ikke steng de av. Nå skal vi rette fokuset til tunga vår. Legg merke med hvor er tunga di nå. Er hun oppe i ganen? Er hun midt i munnen? Er hun nede? Har hun en dreining til ei side? Bare registrer. Kan du nå gape bitt litt opp, ikke høyt, bare litt opp. Kan du nå rekke tunga litt grann ut. Du skal ikke ut forbi lippene. Du skal bare litt ut. Trekk tunga så tilbake oss. Som om du trekker den inn i munnen. Munnen er litt åpen. Du skyver tunga ut. Og du skyver den ut. Og du skal litt ut forbi, du skal ikke lenger enn leppene dine uansett. Trekk så tunga tilbake oss. Og inn i munnen, som om du trekker den inn bak. Skyv den så ut av munnen. Og trekk den bak. Igjen ut av munnen. Og trekk den bak. Og la tunga komme i midten. Lukk igjen munnen og slapp av. Vi kommer tilbake oss igjen. Og vi lukker opp munnen litt.
Nå skal du skyve tunga ut igjen, sånn som du gjorde. Men når du nå kommer ut, prøv å få tunga til å peke opp i taket. Sånn at tunga er cirka på høyde med leppene. Men prøv nå å ta tungespissen opp i taket. Kom så tilbake oss. Og nå når du trekker tunga inn, legg tunga ned i munnen. Skyv tunga ut til lippekanten. Trekk tungespissen opp mot taket. Kom så tilbake. Og la tungespissen gå ned. En gang til. Vi skyver tunga ut. Tungespissen kommer opp i taket. Vi trekker tunga tilbake oss. Og tungespissen kommer ned i gulvet. Kom så i midten og slapp helt av. Igjen, vi kobler oss på, øynene fortsatt lukket. Vi kobler oss på tunga. Kan du nå, når du nå går opp munnen litt, rett nå fokuset mot venstre side. Tunga går ut, men du går mer mot venstre. Og kom tilbake oss. Hodet skal være i rett posisjon. Legg tunga mot høyre. Og kom tilbake oss. Tunga mot venstre. Og så tunga mot høyre. Og kom tilbake oss. Igjen, tunga mot venstre, kom tilbake oss, tunga mot høyre. Neste gang du kommer mot venstre, så la tungespissen peke oppover mot taket. Kom tilbake oss. Og når du nå trekker tunga di bak, så kommer du på skrå bak. Og la tunga peke ned nå. Gjør det igjen. Tunga mot venstre. Tungespissen vender oppover. Og du trekker tunga tilbake oss. Og vi vender ned i gulvet. Vi skal gjøre det samme på høyre side. Legg hodet litt mot høyre. Og vi snur hodet.
om å trekke det ned. Tunga kommer litt ut av munnen. Og vi har dreid hodet mot høyre. Tunga kommer litt ut, og tungespissen peker oppover. Kommer ut av den, går tilbake oss igjen, dobler det på skrå. Og kjenn nå at tunga går ned i underlaget. Skyv tunga fram mot høyre. Tungespissen er litt ut forbi leppene. Og kom tilbake oss igjen. Og vi gjør det hele en gang til. Hvis du kjenner du blir trøtt, så er det veldig naturlig. For dette er øvelse for tunga. Tunga er relatert til magen. Den og magenerven henger sammen med tungenerven. Så igjen gjør at vi blir trøtte. Legger du hodet i midten. Nå trekker du tunga bak i nakken. Det er som du frigjør tunga og kjører hele tunga bak i nakken. Og da er det sånn at tungespissen den henger bare med, men du bruker hele bakveggen av tunga. Og skyv ut igjen. Skyv inn. Og skyv ut. Inn. Og ut. Inn. Og ut. Inn. Og ut. Nå skal vi fokusere på at vi skal snu hodet litt. Så vi snur det mot venstre. Og vi trekker tunga bak. Så vi trekker det bak i bakveggen. Tre ganger. Legg så hodet mot høyre og trekk tilbake. Legg så hodet i midten og slapp av. Drei så hodet mot venstre. Tunga kommer ut av munnen. Og nå skal du ta den så langt ut du klarer. Ta tunga inn igjen. Gjør det hele 10 ganger der tunga kom ut.
Når du er ferdig, legg hodet i midten. For så å legge hodet over mot høyre. Og ta 10 repetisjoner her. Med det at du rekker tunga ut. Der du har hodet litt drøyd over til siden. Bare gjør så godt du kan. Ikke forhast deg, og du kan oppleve at en side var det lett, og den andre siden var det vanskeligere. Dette er fordi at tunga henger fast med nakken. Og har du en atlas ute av posisjon, så vil det alltid være vanskeligere og dreier hodet til en side og rekker ut tunga. Fordi at tunga henger fast i den feil roterte atlasen. Dette er årsaken til at du føler at enkelte plasser så gikk det greit, og andre plasser så var det vanskeligere. Men ikke gi opp. Dette er veldig gode øvelser for å få kontroll på tunga. Når tunga presser seg sånn opp i ganen, og du ser tannmerkene på siden av tunga, så forteller det veldig, veldig mye. Kanskje du også sliter med tanngnissing. Det skal vi ta for oss neste gang. Vend tilbake oss til øvelsen. Du har nå gjort deg ferdig på høyre og venstre side, der du har lagt hodet litt over på siden. Tunga har flere øvelser og mer som vi må gå gjennom. Munnen skal åpnes litt opp, ikke mye. Så skal du rekke tunga ut, og denne gang skal tunga ut forbi leppene. Prøv nå å holde tunga så beint som mulig. Hold den der. Trekk så tunga rett inn i munnen. Og hold den der. Skyv så tunga ut av munnen. Litt ut forbi leppene. Og hold den der. Tilbake oss. Hold. Fram. Hold. Bak. Hold. Fram. Hold. Bak. Hold. Fram. Hold. Bak. Hold. Fram. Hold. Slapp av.
Nå skal du gjøre det samme, bare nå skal du ut til siden. Vi går med tunga ut mot venstre side. Så inn. Høyre side. Inn. Venstre side. Ut. Høyre side. Ut. Venstre. Ut. Høyre. Ut. Tunga trekkes rett bak. Og inn i munnen igjen. Rett bak. Inn i munnen. Rett bak. Inn i munnen. Prøv å trekke tunga bak mot venstre. Flott. Bak mot venstre. Flott. Bak mot venstre. Flott. Bak mot høyre. Flott. Bak mot høyre. Igjen. Bak mot høyre. Igjen. Bak mot høyre. Slapp av. Se for deg nå at tunga kan rotere inn i munnen som en ball. Se for deg at du har en ball oppå tunga, og du nå skal holde ballen i bevegelse oppå tunga. Du tenker dette inni deg, at du har dette. Så du begynner å bevege tunga opp mot venstre, rundt i ganen, over til høyre, ned og opp, som tunga er en runde ting. Underkjeven blir med i bevegelsen. Gå så motsatt vei. Du har gjort en kjempejobb i dag. Tunga har fått kjørt seg, og du har oppdaget veldig mye mange sider med tunga di. Jeg vil takke for at du valgte å lytte til det jeg hadde formidlet i dag. Og jeg nå velger å si på gjensyn. Og så snakkes vi igjen med neste YouTube. Jeg ønsker deg en riktig god dag.